sånn ut. Stjerinlys. Men bror sier at jeg gjør masse tenner på kamera, at jeg ser det sånn. Jeg gjør ikke det. Ok, vi hørte nettopp fra Veronica Bremnes at hvis man klarer å spise to bananer på ett minutt, så har man slått en verdensrekord. Det må jo testes ut. Og prøv dere, hvem er det? Kjetil Bakardi. Ja. Okay, kan vi stygge bilder? Har vi to bananer? Så tar jeg tida når du går... Ja. Ok. Nå har vi kvalm å si at dette er enda. Ja. Jeg tror ikke jeg klarer det. Jo da. Det er litt mørkt her. Tror du kanskje trikset er å ta to på gangen? Nei, jeg tror ikke det. Begynner begge to sånn? Nei, jeg tror ikke det. Ok, nå jeg teller fem og så nedover, ok? Vent. 5, 4, 3, 2, 1, gå! Ekle så lydende noen ganger her. Og så kommer du ut sånn. Oh my god, det ligger veldig godt an. Kan du klare det? Hva svelger du selv? Du klarer det jo. Akkurat hva svelger du? Hva heter om morgenen du gjør det? Hvor mange minutter går? Nå er det 10 sekunder igjen. Veldig. 3, 2, 1, sånn, gå opp. Jeg ser det, jeg ser det. Sylige. Ja. Ok, han klarte det ikke, men vært et forsøk i hvert fall. Men Kjetil hadde tenkt å ta en seriøs podcast om drittslenging på blogg. Det er forresten det er lysskjermingene, det er stearinlys. Jeg er jo selvfølgelig en veldig godt vekt person, så jeg får liksom ikke drit til sant. Men for det som får det, så er det sikkert dødskjedelig. Men, etter sommerne, så er det faktisk veldig vanskelig å snakke seriøst. Ivar, kom til mamma. Mamma er her. Du får dønne med den fysikotten. Det er ikke en bamse. Enda. Belinda, skal vi røyge? Jeg har lært Kjetil å snakke Lynas dialekt. Vi gjenger med å røyge. Ja, det er viktig å lære deg godt opp. Ha, he, hi, ho, ho, he. Sulten. Pizza. Kake. Sier du hvem det er? Slipper du. Det er litt sånn koselig stemning, eller hva dette her sitter ude med stearinlys og sommersby og en pakke... Oi! Pakke. Vi satt ut i stedet, pakke mat. Som dere kanskje så, men nå har vi flyttet etter oss inn. Det ble så mørkt. Yes! Vi skal lage en videoblogg. Ja. Og Belinda får ikke ut ett eneste ord. Mat er liksom så 2007. Men en ting som er verre enn dårlig videoblogge. Andre er produsenten til en av de. Da går det galt. Blende. Jeg har sett mine egne videoblogger. Jeg klarer at det ikke er det mest interessante der ute.